I denne filmen skal vi se på hvordan vi kan gjøre en digital tekst om til en lydfil i MP3-format. Til det så trenger vi en programvare, og jeg har valgt meg Voxit Speak App som programvare. Og der har jeg den norske stemmen Kari installert. Så må jeg finne meg en tekst. Jeg har funnet meg en artikkel her. Den ligger i PDF, og jeg har den i en PDF-leser. Jeg trykker Ctrl-A for å merke all teksten, og Ctrl-C for å kopiere den. Artiklen er vitenskapelig vurdert av forskere utenfor redaksjonen. I det jeg trykket på Ctrl-C, så begynte Voxit Speak App å lese opp teksten med en talesyntese. Det som skjer er at før jeg lager en MP3-fil av dette her, så kan det være lurt å bearbeide denne filen litt. For eksempel så kan det være lurt å putte på punktum i forhold til de steder der det trengs. Et godt tips er å fjerne internettadresser. For internettadresser leses for bokstav av en talesyntese. Når jeg har en artikkel, så har jeg for eksempel også her at det er en lisens som står på hver side, og da kan det være lurt å så slette dette her mellom hver gang og bearbeide dokumentet nedover. Nå skal du slippe å se på det når jeg lager denne filmen, men det er sagt, det lønner seg å bearbeide, kutte vekk en del ting før man lager MP3-filer. Og så er det rett og slett så enkelt at jeg har nå teksten liggende inne i Voxit Speak App, så går jeg og trykker på lydfil. Så må jeg gi denne lydfila et navn, og da kaller jeg den for klikkere i dette tilfellet. Gjerne mer hvis du vil det. Legg merke til hvor han legger fra seg denne fila nå, slik at du finner tilbake den etterpå. Du kan eventuelt trykke på blad igjennom for å lagre den et annet sted. Og så trykker jeg på lagre. Da går det litt tid. Som du ser så vil det gå en progresjonsbar over skjermen. Jo lengre teksten er og jo dårligere prosessor RAM du har, jo lengre tid vil denne prosessen ta. Men den går i utgangspunktet ganske raskt. I det han er ferdig nå så kan det se ut som om han vil gjøre prosessen en gang til, men da er det bare til å trykke cancel. All mulig tekst som er redigerbar kan du ta og lime inn i Voxit. Du kan også lime inn i flere porsjoner. Det er ikke alle programmer som gjør det så enkelt som å velge Ctrl-A som jeg gjorde nå. Av og til så må man ta en og en side når man kopierer over. Som du ser her nå så ser det ut som jeg skal gjøre prosessen en gang til, men da trykker jeg bare på lukk. Nå tar jeg filbehandleren min. Så går jeg inn og går til det stedet som var beskrevet, nemlig dokumenter hos meg. Da går jeg inn i Voxit Speak App Sound, som var der han laget hos meg. Dobbelklikk meg inn der, og her kan vi nå se, her har jeg da liggende denne MP3-filen, som er på 25 megabyte, og la oss se på artikkelen, den var på 13 sider. Og nå kan jeg gå og klikke på denne MP3-låten. Artiklen er vitenskapelig vurdert av forskere utenfor redaksjonen. Da hørte vi den lest opp, og til sammen så ble denne lydfilen her på 56 minutter, som jeg da overfører til dertil egnet enhet, som jeg ønsker å høre på teksten. Kjempepraktisk hvis du vil digitalisere tekst, og høre på teksten i andre utradisjonelle anledninger, som når du trener, vasker hjemme, maler huset, hva det skulle være for noe. Kjempeordneit å kunne gjøre tekst om til auditiv MP3-fil slik at du kan høre den. Lykke til hvis du vil forsøke.